Odd O'Reilly var ikke glad. Så fant de Flimco i et blad. De sendte av sted en dollar og litt mynt. Fikk en superspion mor og en gårdansk fyrtidrar. Når noen voksne er sjue, lure og sure, og alt de gjør det verre en gang. Hallo, Flimco. Vi trenger en erstatter. Det er fort. Så når de som vil bytte noen vekk med noen som er kjekk, men det kan bli mye mekk. Gjør det bedre, snille, sterke, raske, smart og kul, og til og med i streng. Kall inn erstatterne. Erstatterne.